Yes, jeg leser mye. Har fått på meg Takono-drakta. I dag er det seminar. Det er lørdag. I morgen er det gradering. Jeg gruer meg veldig til det, ass. Så jeg gruer meg. Gleder meg veldig også. Jeg tror sånn 50% at jeg kommer til å klare det. 50%, ja, sånn ikke vil klare det, men jeg tror mest jeg klarer det sånn opp til 100, så det blir rått da, så da blir det bare øving på stedet, det er gradering på samme sted, og så får vi lunsj når det faktisk er feil, ja, og det blir moro, så da må jeg back to work. Nei, jeg er på busskoppplassen. På andre siden ser jeg Lexa, som jeg trener. Trenestudio. Det som kommer, 11.28, så det er ikke så lenge til. Oh yeah, da er jeg inne i hallen. Vi begynner klokka to, så da får jeg tid til å lese litt i bøkene. Så det her skal gå smurt, gå bra. Så gul belte med grønn stipe skal bli til grønn belte. Det er tydelig stappet jeg kommer til å klare dobbeltgradering. Jo, god morgen. Klokka er nå med 6.25, jeg sjekker. Ja, så jeg er våken. Nå pugger mye, så ja. Så jeg skal klare grønn belte. Yo, jeg skal klare det jeg vet jeg vil. Jeg skal påvise at jeg har skills og får det til. Klare det jeg vet jeg vil. Jeg skal påvise at jeg har skills og skal nok gå så bra. Jeg skal vise at jeg er en ninja. Ja, da er jeg på kosti. Da unner jeg meg pizza fra i går. Så tar jeg kebab i kø hvis jeg klarer det. Ferdig med en kebab. Så må jeg lese mye og øve på mønster. Det jeg kan gjøre selv. Og så har jeg en del ting å gjøre. Sammen med motstander, selvforsvar og sperring. Så så jeg visste pensumet tidligere på en annen video. Eller det var for forrige video. Så det gleder jeg meg til, og jeg gruer meg litt om, men så jeg må trene mye, og så jeg fikk ikke så mye tid til å øve på teorien da, men det får jeg tid til neste gang, så da er det i påske, neste gradering, og så må jeg ta meg noe drikke også etterpå. Men det var jeg beklager i denne videoen jeg filmet i salen, sånn at, men det er noen ganger det skjer sånn, men da neste video, da skal jeg passe på ikke det skjer, så skal jeg få se om det er noen som kan filme hvis jeg treffer på noen kjente der, så hjelden. Og så får dere se om jeg klager en belte, så jeg krysser fingrene. Alright, nå har jeg tatt meg glass vann nå. Yes, da er jeg i Takono-hallen. Yes, jeg har nettopp vært på banen, så jeg tror det gikk bra. Så det var moro. Heio, yes. Jeg er klar til grønn belte, som dere ser, jeg var her. Nå er jeg på vei hjem igjen. Så jo, jeg fikk beskjed at jeg ikke kunne gradere neste år. Jeg måtte vente et år, kanskje til sommeren. Og så nå som jeg er grønn, kan jeg begynne å sperre med utstyr, det er kult. Jeg gjorde det før, og jeg har utstyr, men det var liksom tiden, nå har jeg det som gladerer pensum, så kan jeg trene det på trenesalen, og blå, da lærer du å ta planker gjennom hand og hånd med bein, så det gleder jeg altså meg til, og så tikk på skjønner. Vi ses på sesong 2, og så skal jeg lage siste episode av Salaman på tur, da skal jeg, det blir en liten spoiler, jeg skal dere får se klippet, men jeg skal ikke røpe alt hva som skjer sånn der, av noen scener, men
Da skal jeg på Damastur, ta den her minikurs, så da blir det tivoli og i København, og så skjer det mer for å følge med da. På siste episode er Sandman på tur også, og kommer sånn to av begge showene neste år. Ja, tusen takk dere, følg deg med. Jeg ønsker dere. Kom igjen, ny rep 1. januar. Norsk begge. Yes, nå er det hjemme å få seg noe mat. Dette er gåkata. Og her har vi sparbutikken. Jeg handler mest på Kiwi på andre siden. Synes det er bedre, det er billigere. Så jo, det jeg mente med sommeren, det er jeg får kanskje lov til sommeren neste år, sånn at men ikke påske eller julaften, men vi får se hvor god jeg er og øver mye, og jeg skal bevise de, hvis de sjekker meg, hvis han ser meg i hallen og sjekker meg en batteri, så skal jeg bevise at jeg har trenet mye og leser mange timer, og det jeg brenner for. Tourette syndrom og forstås han, så stopper ikke meg. Nei. Yeah. Nei.